Da vil jeg ønske velkommen til webinarintroduksjon til PowerPoint. Vi tar en rask gjennomgang av agendaen. Først skal vi se litt på gjennomgang av båndene, hvordan øverste delen av programvinduet organisert. Blir også noen kommentarer der rundt litt begreper og de ulike delene av PowerPoint. Skal opprette en ny presentasjon. Da ved å velge en firmamal, hvor man finner det hen i PowerPoint. Hvordan malen styrer utseendet til presentasjonen. Opprette noen ulike lysbilder. Skal se på hvordan vi lager punktlister. Hvordan vi får satt inn bilder på lysbildene. Skal også sette inn noen figurer og se litt på smartart-grafikk. Skal legge til litt enkel animasjon på noen av lysbildene. Og til slutt i hoveddelen, noen praktiske ting det kan være greit å være litt oppmerksom på og tenke gjennom før man holder en presentasjon. Siste delen, vi ser litt på veien videre, altså noen flere muligheter i PowerPoint, hvordan man kan bevege seg videre fra basisdelen. Da skal jeg først starte med å ta en liten gjennomgang av båndene og de viktigste delene av programvinduet. Når det refereres til båndene, så er det da snakk om hele øvre delen av programvinduet, hvor båndene er bygd opp av forskjellige kategorier, sånn som hjem, sett inn, tegn, utforming og så videre, kalles kategorier. Hver kategori består av et sett med grupper, sånn som da kategorien hjem har gruppen utklippstavle, lysbilder, skrift, mens hver gruppe, sånn som for eksempel da gruppen lysbilder, består av et sett av kommandoer eller knapper, som nytt lysbilde, oppsett, tilbakestill og inndeling. En del av de ulike knappene tilgjengelig, for eksempel nytt lysbilde, er todelt. Så dersom jeg klikker den øvre delen av knappen, så får jeg standardfunksjonen til den knappen, mens nedre del vil da gi en meny med ulike andre muligheter. Øverst til venstre i programvinduet finner vi det som kalles for verktøylinje for hurtigtilgang. Der ligger det noen ferdig oppsatte knapper, sånn som typisk lagre og angre. Ved behov kan du legge til nye egne knapper der, enten via pilen på høyre side, hvor du for eksempel kan sette på e-post, legger den knappen seg opp dit. Dersom det er andre ting jeg ofte bruker i programmet, si for eksempel skyld et eller annet fra visning. Jeg bruker ofte notater-knappen. Hvis jeg høyre klikker på en knapp, velger legg til på verktøylinje for hurtigtilgang, så legger den seg også opp på verktøylinja. Poenget med å legge til mye brukte ting der oppe, er at det som ligger på den verktøylinja, det er der hele tiden, uavhengig av hvilken kategori man befinner seg på. Dersom jeg ønsker å fjerne knapper fra verktøylinja, kan jeg gjøre det ved å høyreklikke på knappen «Fjern fra verktøylinje for hurtigtilgang». I tillegg til de vanlige kategoriene, så er det en rekke ulike verktøykategorier. Det er typisk ting som kommer fram når man har merket noe på et lysbilde. Dersom jeg for eksempel klikker inn i titelfeltet, så får jeg da tilgang til tegneverktøy, som har kategorien format. Her vil du da få tilgang til funksjoner som er spesifikt knyttet til det jeg har merket på lysbildet. Hvis du merker et bilde, så vil du tilsvarende få tilgang til bildeverktøy. Når du klikker utenfor titelfeltet, så forsvinner da tegneverktøykategorien igjen. Klikker tilbake inn i titelfeltet, så kommer det tilbake igjen. I tillegg til det så er det i en del av gruppene, sånn som for eksempel skrift og avsnitt hos meg akkurat nå, er det noen små knapper nede i høyre hjørne for å få tilgang til mer detaljerte innstillinger. For at de også skal være aktive, så må man da ha merket et objekt på forhånd. Så hvis jeg igjen klikker inn i titelfeltet, da får jeg tilgang til det som kalles for en dialogboks-knapp. Klikker på den, åpner det seg en dialogboks med litt flere detaljerte muligheter. Det var da litt om båndene.
som er den øverste delen av programvinduet. På venstre side så finner du lysbilderuten. Her vil da de ulike lysbildene man lager legge seg nedover langs venstre kanten. I bunnen av programvinduet finner du en knapp for å vise eller skjule notatfeltet. Det er et lite felt som knyttes til det lysbildet man er inne i. Man har mulighet til å skrive inn sine notater eller huskeliste eller ting man skal snakke om det lysbildet man er inne på. Mellom notatfeltet og hoveddelen av vinduet, den grå linja, kan du bruke for å endre størrelse på notatfeltet. Klikker notater igjen, så fjernes notatfeltet fra visningen. I PowerPoint er det noen begreper det kan være greit å være litt oppmerksom på. Her snakkes det veldig mye om lysbilder. På kategorien hjem i gruppen lysbilder så er det to knapper her som i praksis vil vise det samme innholdet. Hvis jeg klikker nedre del av nytt lysbilde, så får jeg et sett med oppsett som er de samme jeg får ved å klikke oppsett-knappen. Så forskjellen på de to delene er dersom jeg ønsker å lage et nytt lysbilde med et spesifikt oppsett, gjør det fra nytt lysbilde-knappen. Dersom jeg ønsker å bytte oppsett på et eksisterende lysbilde, så gjør det fra knappen oppsett. De ulike oppsettene som er tilgjengelig, vil da bestemme hva slags type plassholdere eller tekstbokser man har tilgjengelig på et lysbilde. Så i tilfellet her har jeg et lysbilde som er da med oppsettet tittellysbilde. Og det har da en tittelfelt og et undertittelfelt. Dersom jeg bytter til f.eks. tittel og innhold, så får jeg da et tittelfelt og et innholdsfelt hvor jeg kan legge til tekst eller tabeller, diagram, smartart, vanlig bilde, bilde fra internett og video. Så i ulike maler er det forhåndsdefinert hvilke lysbildeoppsett som skal være tilgjengelig, og de bestemmer hvordan innholdet på lysbildene skal organiseres. For å opprette en ny presentasjon basert på en firmamal, jeg starter med å gå til kategorien Fil og velge Ny på venstre side. Hvor firmamalene hentes fra her vil være litt forskjellig avhengig av hvilken PowerPoint-versjon man har. Med 2010-versjonen vil det være en knapp som ligger litt til høyre som da heter Mine maler, mens for 2013 og 2016 så kan du finne interne maler ved å velge Personlig. Så her vil du da finne de malene som er lagt til utover de som følger med i PowerPoint. Dersom jeg klikker på en mal, vil du få en litt større visning av den, og jeg kan velge Opprett. Så da lages det en ny presentasjon med den malen jeg har valgt. Da får man normalt sett et tittellysbilde, og da klikke inn i boksene for å skrive inn det som skal stå av informasjon. Når tittellysbildet er fylt inn og skal ha et nytt lysbilde, kan du gjøre det da fra kategorien Hjem. Velge Nedre del av Nytt lysbilde-knappen. Og fra menyen bestemme hvilket type oppsett jeg ønsker å ha. F.eks. da, i tilfellet her, vil jeg ha et nytt lysbilde med tittel og innhold. Når man baserer en ny presentasjon på en firmamal, i og for seg for alle andre maler også, så er det en fordel å la de forskjellige plassholderne, som de to boksene her heter, la de være som de er. Dersom jeg begynner å merke en boks og endre på skrifttyper og farger og størrelser og sånne type ting, så blir da ikke malen riktig lenger. På samme måte så er det fordel å ikke endre størrelse på de ulike boksene. Da blir det igjen et brudd på hva malen skal håndtere. Så lenge man bruker de innebygde oppsettene slik de er organisert på forhånd, så vil da malen sørge for at presentasjonene får det riktige utseendet, at det er riktig skrifttyper, riktig skriftfarge,
og at plasseringen blir konsekvent på tvers av lysbilder. Så på det andre lysbildet her skal du da bare ha en liten agenda med en punktliste i forhold til hva presentasjonen skal inneholde. Er det å klikke inn i den store plassholderen og skrive inn første punktet. Og for å lage et nytt punkt, gjør det ved å trykke Enter. Da får et nytt punkt med samme punktsymbol og skriftstørrelse og farge som det forlater. Og dersom man vil ha noen underpunkter av hovedpunktet produkter, da underpunktene er tomat, salat og paprika, så for å lage et underpunkt av våre produkter, starter med å lage et nytt punkt på vanlig måte, så trykker Enter. På kategorien hjem i gruppen avsnitt, her ligger da de to knappene for lister. Nå er det punktmerket liste har i det tilfellet her, men det fungerer likt med nummererte lister. Dersom jeg ønsker å ha et underpunkt, kan jeg gjøre det med knappene til høyre, hvor da er en liten blå pil til høyre på knappen Øk listenivå. Den vil da flytte punktet et lite hakk til høyre. Og normalt får jeg også da litt mindre skriftstørrelse. Når jeg da har skrevet inn det jeg skal ha tekst på første underpunkt, trykker Enter igjen. Da får jeg alltid et nytt punkt på samme nivå som det man forlater. Jeg gjør det for tredje gang. Og når da underpunktene mine er ferdig og jeg skal ha et nytt hovedpunkt, kan jeg gjøre det ved å trykke Enter igjen. Da får jeg nok en gang et nytt underpunkt. For å flytte punktet til venstre igjen, kan jeg gjøre det med den tilsvarende knappen, men da med liten pil til venstre, reduser listenivå. Det siste punktet jeg skal ha på agendaen er produktutvikling. Så når punktlisten er ferdig, så kan du da lage et nytt lysbilde på vanlig måte. Dersom jeg nå trykker øvre del av nytt lysbildeknappen, da får jeg et nytt lysbilde med samme oppsett som det jeg er i ferd med å forlate. Så hvis jeg sjekker oppsettknappen, ser jeg nå at jeg har et lysbilde med titel og innhold. Klikker øvre del av nytt lysbilde, så får jeg da et nytt oppsett med titel og innhold. Tredje lysbildet mitt skal jeg ha titel Vi skal bli størst. Men det oppsettet her, det lysbildet her, skulle da egentlig brukt et annet oppsett. Da er det ikke sånn at jeg trenger å slette det lysbildet her og så lage et nytt et. Da kan jeg i stedet bruke knappen oppsett og bytte til et av de andre som er tilgjengelig. Så nå ønsker jeg å bruke to innholdsdeler. Da bytter jeg oppsett på det lysbildet jeg har. Den teksten jeg da hadde skrevet inn i titelfeltet, den blir fortsatt værende der. Og så får jeg da to innholdsbokser i stedet for den ene store. I korte trekk så er det så å si alltid uproblematisk å bytte til et oppsett som har flere plassholdere. Sånn som det jeg byttet fra hadde titel og en stor, og jeg byttet til som har titel og to litt mindre. Det går så å si alltid uproblematisk. Dersom man bytter fra det jeg har nå og tilbake til et som har færre, så kan det være litt klipp og lim for å rydde opp i innholdet. I det eksempelet her så har jeg tenkt å ha et lysbilde med et bilde til venstre og noen tekstpunkter til høyre. Og for å sette inn bildet så har jeg da i realiteten to muligheter. Jeg kan enten gjøre det via kategorien Sett inn, velge bilder fra den kategorien på båndet. Men den tilsvarende knappen finner jeg også inne i midten av plassholderen. Der er den samme knappen for å sette inn bilder. Og i utgangspunktet så er de valgene i sentrum av en plassholder ofte å foretrekke i stedet for de tilsvarende på båndet. Så via bildeknappen her vil programmet automatisk sørge for at bildet alltid kommer innenfor den boksen det settes inn i. Og klikke knappen Bilder, finne frem til og velge det bildet jeg ønsker å ha, og klikke Sett inn.
Bildet som settes inn, det kommer da midt inn i den boksen som var der. Dersom bildet er høyere eller bredere enn den boksen som var tilgjengelig, altså boksen bildet ble satt inn i, så vil størrelsen på bildet reduseres sånn at det får plass innenfor. Så PowerPoint strekker ikke et bilde ut, men bildet kan bli gjort mindre for å få plass innenfor den tilgjengelige boksen. Samtidig, så lenge bildet er merket, så har jeg tilgang til kategorien bildeverktøy og format på båndet. Den kategorien er da kun tilgjengelig så lenge bildet er merket. Dersom jeg klikker utenfor bildet, så forsvinner bildeverktøyet igjen. Klikker på bildet, så kommer det tilbake. På bildeverktøykategorien så er det en rekke ulike ting vi kan gjøre med bildet. Jeg har til venstre muligheter for å endre litt på kontrast og lysstyrke. Og ved å peke på de ulike valgene så får vi se hvordan det kommer til å bli dersom vi velger noen av de. Jeg har mulighet til å endre farge, la å få bildet i gråtone eller ulike fargenyanser som kommer fra PowerPoint-malen. I tillegg til det så har jeg kunstneriske effekter, og da blir det gjort litt større endringer på bildet, som det ville sett ut hvis det var en blyantskisse for eksempel. Der er det jo bare å prøve seg fram i forhold til hva som passer best til presentasjonen. Dersom jeg ønsker å gjøre litt større og litt andre type endringer på bildet, så er bildestiler noe av de raskeste og kanskje i mange tilfeller også beste valgene. Der er det ulike innrammingsvarianter og skygge- og 3D-effekter som er tilgjengelig. Det her er et eksempel på det PowerPoint kaller for et galleri. Og felles for de ulike galleriene er at det er en liten mer-knapp nede i høyre hjørne for å få fram resten av listen. Her er da en rekke ulike valg. Og igjen, her er det bare snakk om å finne noe som passer. Men ofte kan det være greit å ikke ta fullstendig av med det her, men velge noe som er litt enkelt, og velge det konsekvent i presentasjonen. Så ønsker jeg bare å ha en liten enkel hvit ramme, så da velger jeg den første. Dersom jeg har behov for eller ønsker å gjøre større endringer på bildet, så kan jeg gjøre det via knappen bildeeffekter til høyre, hvor det er ulike forhåndsinnstillinger, det er skyggelegging, gjenspeilingsvarianter, glød, myke kanter, så her er det mye å velge blant. Dersom jeg ønsker å endre størrelse på bildet, så er det en fordel å gjøre det ved å ta tak i et av hjørnene og ikke bruke de tilsvarende klossene på langsiden eller kortsiden. Da vil proporsjonene endre seg. Dersom jeg drar i et av hjørnene, jeg har bildet mitt litt mindre, så er da proporsjonene riktig hele tiden. Har jeg behov for å flytte bildet, kan jeg gjøre det enten med å klikke og dra. Samtidig, for å ha litt mer kontroll, kan det være en fordel å bruke piltastene på tastaturet, så det er lettere å flytte kun i én retning av gangen. Så bruke pil opp, pil venstre, eller pil ned og pil høyre. Til høyre på lysbildet skal vi bare ha noen punkter. Det foregår på samme måte som punktlista i agendaen. Klikke inn i tekstboksen og skrive inn det første som skal være der. Og igjen trykke enter. Få et nytt punkt på samme nivå. Det fjerde lysbildet skal ha, der har jeg tenkt å ha en titel og tre bilder av de tre ulike produktene. De skal stå ved siden av hverandre. Der ønsker jeg å ha et lysbilde hvor det bare er et titelfelt og resten er tomt. Da igjen må jeg passe på at det er på kategorien hjem. Velge nedre del av nytt lysbilde. Og i tilfellet her ønsker jeg da et nytt lysbilde med bare tittel. Her skal tittelen være våre produkter. Så på lysbildet her skal jeg da ha tre bilder plassert ved siden av hverandre. Og en liten tekstboks eller figur med tekst under bildet. Og ut ifra det oppsettet jeg valgte, så er det da ikke noen plassholdere med noen knapper hvor jeg kan sette inn et bilde. Så for å sette inn bilder, så må jeg da bruke kategorien «Sett inn og bilder». Da kan jeg enten nå velge
ett bilde, sette inn det, så tilpasse det og så sette inn neste bilde. Eller jeg kan sette inn de tre bildene jeg ønsker å bruke og merke alle tre. Og så klikke sette inn. Nå er de tre bildene jeg har satt inn er veldig mye større enn det de egentlig skal være. Og for å gjøre alle bildene mindre, så kan jeg nå ta tak i et av hjørnene på ett av dem. Nå er alle tre merket allerede. Dersom jeg drar de bildene litt mindre, så blir alle bildene mindre samtidig. Så når flere objekter er merket, gjør man endring på ett av dem, så vil det også skje på de andre. Og dra de ut i den rekkefølgen det skal stå. Når jeg da klikker og drar et bilde og ser det kommer i nærheten av de andre, så kommer det opp noen røde små hjelpelinjer som viser meg når de er plassert i forhold til det første. Da drar jeg bare pent og pyntelig de tre ulike bildene på plass. Dersom jeg nå ønsker å gjøre noen tilpasninger på bildene, og ønsker å gjøre det samme på alle tre bildene, så kan jeg gjøre det ved å først merke alle tre. Og for å merke flere ting på et lysbilde, starter med å klikke på det første som skal være merket, holder Shift-tasten nede, klikker på det midterste bildet, og så klikker på bildet til høyre. Så lenge de tre er merket, så vil det jeg gjør da på formatkategorien vil gjelde for alle tre bildene samtidig. Tilfellet her ønsker jeg også bare å ha en liten enkel hvit ramme. Da kom den rammen automatisk på alle bildene samtidig. Dersom jeg hadde merket kun ett bilde og gjort endringer, så ville det da selvfølgelig skje kun på det ene. I tillegg til den lille rammen og de tre bildene, så ønsker jeg at det skal stå produktnavnet i en liten boks under bildet. Og til det skal vi bruke en liten figur. På hjemkategorien så er det i gruppen tegning en boks med forskjellige typer figurer. Her har jeg også en mer-knapp nede i høyre hjørne for å få fram resten av figurene. I tilfellet mitt så ønsker jeg bare å bruke et vanlig rektangel. Den første boksen som ligger lengst til venstre her, som er en tekstboks, det er også en helt vanlig figur, mens forskjellen på en tekstboks og et rektangel er at rektangelet har fyllfarge og kantlinjefarge. Det har ikke tekstboksen. Da velger jeg bare et vanlig rektangel først. Og da peker ned på lysbildet, vises musepekeren som en liten svart pluss. Og da kan peke hvor jeg vil ha øvre venstre hjørne på første figur. Trykk og hold nede venstre musetast, og dra utover til jeg får den størrelsen jeg ønsker å ha. Så lenge den første figuren er merket, har jeg tilgang til tegneverktøy og format, og da kan jeg gjøre tilpasninger på figuren. Her er det litt samme oppbygning som det var på bilder. Jeg har forskjellige figurstiler, har en liste med ferdiglagde valg, eller kan bruke figurfyll, så ønsker jeg å ha en annen fyllfarge, figuromriss hvis jeg lander en annen kantlinjefarge, eller figureffekter hvis man skal gjøre mer med figurene. I mitt tilfelle så ønsker jeg bare å bruke en liten figurstil, så jeg velger en fra listen her. Og alle valgene som er på listen over figurstiler, og de som ligger under temafarger på figurfyll og figuromriss, de valgene her er da i henhold til malen, så det lønner seg å velge blant temafarger og ikke bruke standardfarger. Da vil malen ikke lenger håndtere det den skal gjøre. Dersom jeg nå ønsker å ha en tilsvarende figur under de to andre bildene, kan jeg gjøre det ved å kopiere den første. Det finner jeg ved å gå til kategorien hjem, velge kopier. Og nå ønsker jeg bare å lime inn den to ganger. Da har vi lim-inn-knappen til venstre. Klikker den en gang og en gang til. Og for å flytte de på riktig plass, når jeg da klikker og drar, får vi igjen noen hjelpelinjer som viser når figuren er justert i forhold til boksen til venstre og bildet ovenfor.
Og den siste fra da tilsvarende, og plasserer under bildet lengst til høyre. Nå har jeg de bildene og de figurene jeg trenger for å håndtere teksten. Og alle figurer som ikke er av typen linje, har automatisk en innebygd tekstboks. Så jeg trenger ikke nå å begynne å sette inn en ny tekstboks for å kunne skrive på figurene. For å skrive inn teksten som skal stå nedenfor, starter bare med å klikke på figuren, og så umiddelbart skrive inn hva som skal stå der. Klikke på neste figur, skrive inn hva som skal være der, og klikke på siste, og da blir det paprika. Nå ønsker jeg også å ha litt større skrift i de figurene under bildene, så for å sørge for at alle figurene har den samme tekststørrelsen, starte igjen med å merke alle tre. Nå er paprika-figuren min allerede merket, så da holder jeg Shift-tasten nede, klikker på salatboksen og på tomat. Da ser jeg de små områdehåndtakene rundt alle tre. På hjem-kategorien kan jeg da endre skriftstørrelse. Nå kan jeg enten gjøre det ved å klikke nedtrekkspilen på skriftstørrelse, eller kan bruke de to knappene til høyre. Den første er for å øke skriftstørrelsen, og den andre er for å redusere. Da klikker jeg bare øk skriftstørrelse til jeg finner den jeg ønsker å ha. Og hvis jeg går for langt, at nå har det kanskje blitt i overkant stor skrift, eller da redusere den igjen til jeg finner det jeg ønsker å bruke. Det fjerde og siste lysbildet jeg skal ha, skal være en liten illustrasjon av hvordan produktutvikling fungerer. Og da går jeg tilbake opp på hjem, velger nedre del av nytt lysbilde. Nå skal jeg da ha et annet oppsett enn det jeg akkurat har brukt. Og i dette tilfellet ønsker jeg igjen å ha et lysbilde med titel og innhold. Tittelen her skal da være produktutvikling. Den produktutviklingen ønsker å illustrere, der kunne jeg selvfølgelig ha brukt egne figurer, men skal man lage en form for modell, så har PowerPoint en funksjon som heter SmartArt, som veldig ofte er enklere og mer praktisk å bruke enn å gjøre det på egen hånd med figurer. SmartArt-funksjonen finner også på Settin, ligger SmartArt i kategorien i gruppen illustrasjoner. Men knappen med dette ikonet, den finner jeg da også blant de seks knappene inne i sentrum av lysbildet. Da velger jeg å bruke den i stedet. Da får jeg opp en dialogboks med de ulike SmartArt-grafikkene som er tilgjengelig. På venstre side ligger de forskjellige gruppene. La det som er av lister og prosesser, kretsdiagram. Og i mitt tilfelle så ønsker jeg å bruke en innenfor gruppen krets. Da får jeg de ulike kretsvariantene i midten av dialogboksen, hvor jeg ser en litt større forhåndsvisning til høyre, og en forklaring til hva den konkrete varianten er ment å brukes til. I mitt tilfelle så skal jeg også ha en grunnleggende krets, velge den og klikke OK. Da setter PowerPoint inn en rekke ulike figurer. På venstre siden har jeg nå fått en liten pil. Klikker inn på den pilen, så får jeg fram en punktliste. Og fordelen med SmartArt-grafikk er at vi ikke trenger å gjøre noe på selve figurene på lysbildet. Vi kan bruke punktlisten for å legge inn den informasjonen som skal være der. Så den første delen i min krets er da gode produkter. Så når jeg skriver inn den teksten på det første punktet, så vises den på det første figuren i modellen. Klikker ned på neste punkt. Har man gode produkter, så satser jeg på at man har et konkurransefortrinn. Tredje punktet er resultatoverskudd. Og det fjerde punktet jeg skal ha med er da økt utvikling. Da er i utgangspunktet modellen min ferdig. Så det siste punktet, det ønsker jeg ikke å ha med. Så for å ta bort det, når markøren står bak teksten ovenfor,
Så gjør det ved å trykke delete. Og da endrer PowerPoint umiddelbart på modellen på tilsvarende måte dersom jeg hadde behov for å ha flere elementer i kretsen. Kunne gjort det ved å trykke enter. La programmet lage flere elementer i kretsdiagrammet. Så antall punkter i punktlisten bestemmer hvor mange figurer man har på lysbildet. På samme måte som med de innebygde plassholderne og bilder og figurer, så har jeg nå da, så lenge SmartArt-grafikken er merket, tilgang til SmartArt-verktøy på båndet. I dette tilfellet så har jeg to kategorier, hvor den første er utforming, den andre er format. I utgangspunktet så får man gjort nesten alt man har behov for fra utformingskategorien. Her er det en rekke med oppsett som jeg kan bytte hvis det var andre oppsett innenfor kretsdiagramvarianten jeg heller ønsker å ha. Så ved å peke på de ulike valgene, så får jeg da se hvordan det kommer til å bli seende ut hvis jeg bytter til en av de her. Jeg har tilsvarende mer-knappen her også, og jeg da kan få fram resten av oppsettene. Nå ønsker jeg å beholde den varianten som jeg har valgt opprinnelig, så jeg lar den være. Til høyre for det, knapp for å endre farger. Så her er det da ulike fargevarianter som bruker fargene fra malen jeg har opprettet presentasjonen fra. Jeg ønsker å ha litt forskjellige farger, blant de fargerike variantene. Til høyre for det igjen, ulike smartart-stiler. Igjen med en liten mer-knapp nede til høyre. Og da også kan få litt forskjellige varianter med ulike 3D-effekter. Så på noen relativt få sekunder så har vi fått en modell som ser alright ut og har tatt mye mindre tid å lage enn dersom vi skulle gjort det her med egne figurer. Så det siste jeg skal gjøre da er å sette på litt animasjon på enkelte av lysbildene. Og animasjon er det som gjør at ikke alt innholdet vises når lysbildet kommer fram på presentasjonen. Det første lysbildet jeg ønsker å gjøre det på er agendaen jeg har. Så jeg vil at hvert punkt skal komme fram ved et eget klikk. For å gjøre det, starte med å klikke inn i punktlisten. Og på båndet velge kategorien animasjoner. Når det gjelder animasjon av tekst, så er det i praksis én ting man som regel ønsker å passe på. Det er at det ikke er merket en bokstav eller et ord. Da vil animasjonen kun komme på det ene punktet. Det passer på at markøren står og blinker på ett av punktene. Det spiller ingen rolle hvilket. Velger knappen «Legg til animasjon». Da er det i utgangspunktet fire forskjellige kategorier. Vi har inngang. Så hvordan noe skal komme inn på lysbildet. Utheving er når innholdet allerede er kommet fram, om det skal endre seg. Vi har utgang, hvordan eventuelt noe skal forsvinne. Eller bevegelsesbaner hvis noe skal flytte på seg. I utgangspunktet så er det mest inngangseffekter man bruker. Nå kan jeg da enten velge en av valgene på listen her, eller jeg kan velge flere inngangseffekter dersom jeg ønsker å se hvilke andre muligheter jeg har. I tilfellet mitt nå så ønsker jeg bare at de her skal komme flygende inn. Så jeg velger inngangseffekten fly inn. Da ser du forhåndsvis hvordan det kommer til å foregå. Nå så jeg at punktene kom flygende inn fra bunnen og oppover. Dersom jeg ønsker å endre retning kan jeg gjøre det fra knappen effektalternativer. Hvilke valg man får på listen her vil dog være litt avhengig av hva slags type effekt man har valgt. I dette tilfellet så får jeg fra venstre. Jeg ønsker å ha det flygende inn fra venstre. Når jeg klikker på det, så får jeg da forhåndsvis hvordan det blir seende ut. Det var animasjon av teksten. Dersom det er flere objekter som skal komme fram på et lysbilde, på lysbilde nummer 3 så har jeg både et bilde og noen tekstpunkter. Da er det den rekkefølgen animasjonen settes inn på som i utgangspunktet bestemmer hvordan du kommer til å komme inn. Så dersom jeg vil at bildet skal komme først, og så skal teksten komme, så vil jeg sette på animasjonen på bildet først.
Det gjør på samme måte som med tekst, ved å starte å klikke på bildet, velge legg til animasjon. I dette tilfellet bare ha kom til syne, da dukker det bare opp. Og så, dersom da teksten skal komme etter at bildet har kommet, gjør det igjen ved å klikke inn i teksten, legg til animasjon, og velge kom til syne på denne også. Dersom jeg ønsker å ha animasjon på SmartArt-objektet brukte på produktutviklingslysbildet, kan jeg gjøre det på samme måte her, selv om det her ser ut til å være mange forskjellige figurer. Kan jeg sette på animasjon ved å klikke inn i SmartArt-objektet, se hele området er merket. Igjen velge legg til animasjon, velge tone opp som effekt denne gangen. Og da ser jeg at det kommer et lite ett-tall oppe til venstre. Det forteller meg i praksis at her kommer alt til å komme fram samtidig. For å få det til å komme en og en del av kretsen, bruker knappen effektalternativer igjen, og her velge en etter en. Og dersom jeg nå ønsker å se hvordan vil se ut, kan jeg gjøre det ved å klikke lysbildefremvisning nede i høyre hjørne på statuslinjen. Da vil dette lysbildet hente fram figurene når jeg for eksempel klikker med venstre museknapp. For å avbryte presentasjonen gjør det ved å trykke Escape. Til slutt skal jeg si litt om noen praktiske ting det kan være greit å tenke litt gjennom før man skal holde presentasjonen. For det første så er det aller viktigste er å sette av nok tid til å øve. Man kan gjerne si øv, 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 og så øv litt til. Da er sannsynligheten stor for at man har den kontrollen man trenger, og ting går veldig ofte mye bedre. På kategorien lysbildefremvisning så er det ulike valg man kan bruke for å rett og slett øve seg. For eksempel da øve inn tidsberegning som vil starte presentasjonen på første lysbilde, og man kjører gjennom presentasjonen for seg selv, og får da se hvor lang tid det tar. Eller så kan man selvfølgelig se på klokka og starte presentasjonen enten fra knappen på verktøylinjen eller start fra begynnelsen til venstre på kategorien lysbildefremvisning. Og før man holder presentasjonen for første gang, gjerne også underveis mens man lager det, kan det være greit å kjøre gjennom den her for rett og slett å se hvordan alle lysbildene i praksis vil fungere. Og da ser man også om animasjonen, altså hvordan ting kommer inn på lysbildet, at det følger den måten man ønsker at det skal skje på. Så man ikke får noen overraskelser der første gangen man holder presentasjonen. Dersom det er mange punkter eller ting man skal passe på å kommentere på ulike lysbilder, så er det veldig fort å bli fristet til å skrive inn flere punkter på ulike lysbilder for å på sett og vis minne seg selv om hva man skal si. Da blir det veldig ofte litt for mye innhold på ulike lysbilder, så prøve å holde innholdet på et noenlunde greit nivå, og heller bruke notatene. Da kan hente fram via notater-knappen på statuslinjen, og skrive inn det man trenger å huske på her nede. For eksempel, se i tilfellet her, ønsker å minne meg selv på at jeg må huske på å si noe om hvilken inkompetanse vi har. Passe på å nevne når vi begynte med økologiske varer. Så teksten her nede vil da ikke vises på presentasjonen, men dette kan jeg da bruke for å forbindelse med å øve. Man kan også skrive ut presentasjonen, så man skriver ut både lysbildet og notatene. Og når det gjelder utskrift, det kan du gjøre fra fil og skrive ut. Så er det da de ulike variantene her hvor det som standard står helside lysbilder. Hvor jeg for eksempel da kan skrive ut notatsider. Da får vi se da hvordan den utskriften blir med en stor versjon av lysbildet og notatene nedenfor. En annen variant det kan være greit å være oppmerksom på er utskriftsvarianten 3 lysbilder, som er mye brukt å for eksempel dele ut til deltakerne, at de har muligheten til å notere litt stikkord relatert til de ulike lysbildene. Når det gjelder utdeling av
presentasjonen, er det ofte greit å klargjøre det på forhånd og si litt om det til de som deltar på presentasjonen før man begynner. Om de får noe utdelt eller ikke, og i så fall, hvis de får noe utdelt, hva de faktisk får. Så er det noen som foretrekker å dele ut før man begynner, for å gi deltakerne mulighet til å notere underveis, mens andre foretrekker å dele ut til slutt. Da bør man jo sørge for at man har delt ut nok informasjon. Det andre som kan være greit å klargjøre før man starter presentasjonen, eller helt i innledningen, er om det er greit å stille spørsmål underveis. Dersom man vet at man fort kan få litt dårlig tid, så er det mange som foretrekker å sette av litt tid til spørsmål til slutt, mens andre foretrekker heller å ta spørsmålet underveis på presentasjonen. En tredje ting det kan være greit å være litt påpasselig med, er bruk av animasjon. Nå er det veldig mange forskjellige animasjonseffekter tilgjengelig, og det kan fort vekk være litt fristende for en del å kanskje bruke litt for mange forskjellige varianter, og at man ender opp med å lage et lite multimediashow istedenfor en praktisk presentasjon. Så her lønner det seg ofte å prøve å finne én variant man syns er ålreit, og bruke den mest mulig konsekvent i presentasjonen. Og hovedpoenget med animasjon er i 99% av tilfellene å sørge for at de som ser på presentasjonen, ser det man snakker om og har snakket om, men ikke det man skal snakke om senere. Man da henter fram en og en del av innholdet når man begynner å snakke om det temaet. Da skal vi til slutt se litt på det vi kalte veien videre, altså litt hva man kan få ut av de andre webinarene, hva som er fokus på de. Der vil det være forskjellige ting, sånn som f.eks. det å lage egendefinerte maler. Så ha forskjellige ferdige oppsett som er litt annerledes enn det som er innebygd i PowerPoint. Hvordan det foregår. Andre temaer er som muligheten til å lage en form for klikkbar agenda med eller uten animasjon. At man kan klikke på et bilde og komme til andre lysbilder. Og da automatisk komme tilbake igjen til agendaen igjen. Så en kombinasjon av animasjon, tilpassa fremvisninger og hyperkoblinger. Gjør oss i stand til å lage sånne varianter. Video og håndtering av det er også et annet tema, hvor man f.eks. kan ha en video, men da med en form for agenda for den, hvor man kan navigere rundt i videoen ved å klikke på f.eks. figurer, eller motsatsen av det, hvor figurene kan komme fram når videoen kommer til forskjellige punkter. Lysbildeoverganger og bruken av det er også ting man kan gå en del lenger på. Og de siste lysbildene her er da en måte å opprette lysbilder hvis man skal vise en rekke med bilder. Hvordan det kan gjøres på noen få sekunder. Og ulik bruk av lysbildeovergang for å gi et inntrykk av at man f.eks. skyver seg bortover på et stort lysbilde, når man i realiteten går til neste. Så det er mange ulike veier å gå, og for PowerPoints del så er det ofte mer fantasien som setter begrensningene. Det meste lar seg gjøre på en eller annen måte, og bruker man de riktige funksjonene, så kan mye gjøres på relativt kort tid.